Og buster av av Lars Åby benyttes i i i i dette undervisningsopplegget som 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 høytlesningsbok med drama som arbeidsmåte en en del av lesestoppene. Opplegget opplegget har målgruppe 1. til 4. klassetrinn. gir innblikk i opplegget, som det er prøvd ut i en klasse. Denne læreren valgte å bruke to økter til gjennomføringen, hver på to skoletimer. Undervisningsopplegget kan strekkes over flere dager, og den enkelte læreren står fritt til å anvende og gjøre om på et hvert forslag som presenteres her, sånn at det oppleves naturlig for den enkelte. Ifølge dokumentet gis alternativer med progresjon og begrunnelser for arbeidet. Opplegget er meint å kunne gi inspirasjon til et forarbeid. Til Hvordan en ved bruk av lesestopp og estetiske arbeidsmåter kan legge til rette for undring, fordype seg i og utforske aktuell tematikk. Der er mange flere muligheter til flerfaglig og tverrfaglig arbeid enn det denne fotostoryen presenterer. Som en del av forberedelsene til høytlesning og elevene sitt arbeid med lesestopp har læreren tegna en stor katt og hengt denne opp med sida av tavla. Og satt boka som skal leses, på et bord like under. Det er der aktuell litteratur plasseres i klasserommet. Idet elevene kommer inn, starter spørsmålene. Hvorfor er det en katt på veggen? Og hvorfor er det så mange gule lapper i den boka? I innledningen til arbeidet gir læreren motivasjon og rammer for prosessen. Klassen veksler mellom to arbeidssteder. Ved pultene og i sirkelform, med stoler og åpent rom i senter. Dette er normalt oppsett i klasserommet. Læreren er nøye med å fortelle og sier akkurat nok til å skape forventning. Alle de gule lappene har jeg satt i boka, for de forteller at der skal vi stoppe litt opp i lesingen. Noen ganger skal vi leke litt, sitte oppå pultene, og vi skal ha drama. Hvem husker hva det betyr når jeg stopper og gir to klapp? Elevene svarer. I frys! Kun lov å blunke og puste! Og så kommer det en ny beskjed. Læreren forsikrer seg om at alle har hørt og forstått. Elevene forflytter seg fra sirkel til pult. Læreren presenterer boka og spør om forfatter og hva en illustratør er. Elevene svarer og leser navnene på forfatter og illustratør sammen med læreren. Videre forklarer hun om tegningen av Buster på veggen, dvs. Si en rolle på veggen, og at der skal elevene senere få skrive ord på gule lapper og sette på, ord som senere skal bli til tekster. Deretter benytter læreren nettressurser til å presentere fakta om katter. Hun bruker sang fra en CD og tenker at gråpus har fire små du, og hun bruker YouTube-film Våre katter sommeren 2010. Deretter får elevene den første oppgaven som aktiviserer alle. Snakk med læringspartneren din, hva kan du om katter? Elevene summer i par, og deretter tas det en tavleoppsummering. Hvem vil si hva de vet om katter, læreren noterer. Elevene kor leser sammen med læreren, og hun skriver. En forflytning fra pult til sirkel. De står stille og tar imot første improvisasjonsoppgave. Du skal nå få bevege deg rundt som en katt. Ikke se på de andre, ikke lage lyd, bare tenke hvordan en katt beveger seg, og så gjør du det på din måte. Læreren gir noen eksempel. Hun tester òg og prøver ut stopp-frys-signalet. Elevene får skryt for å mestre og improvisere lydløse katter i hele rommet, under og over pultene, uten at det skaper kaos. Stopp-signalet kommer, elevene går i frys, og ny impuls kommer. Kattene kan òg lage kattelyder. Neste improvisasjon i utforskningen er kattemøter. Hva tror dere en katt tenker når den ser en annen katt? Nå skal dere være katter som møtes to og to. Det er ikke lov å klore, bare se. Læreren gir startsignal, og vi får ett kattemøte, nytt stoppsignal og nytt kattemøte osv. Så er det friminutt. Etter pausen starter læreren å lese fra boka, Buster, og presenterer bildene fra boka på smartboard. Hun leser til og med. Så er den siste lampen i huset slukket. Da tror Bess at det blir helt mørkt. Jeg kan se uansett. Jeg ser alt som rører seg. Bess skulle bare visst hvor mye som rører seg når lampene er slukket. Hva er det Buster kan se som ikke menneskene kan se i mørket? Læreren ber elevene sette seg opp på bordet sitt. Tenk at du er Buster. Hva ser du i mørket? Hva er det som beveger seg i huset? Elevene skal rollemodellere seg selv som Buster. Elevene former seg til statuer, og læreren går langs rekkene, og etter hver som vi prikker den enkelte på ryggen, så får vi høre hva Buster ser. Læreren tar to runder, sånn at elever som ikke hadde noe å si i første runde, kan få impulser fra medelever og kommer med i neste. Det kommer mange fantasifulle svar, som Jeg ser bakterier «Ei mus Kjøttetende plante En hare som spiller Et monster Et skjelett ja, kanskje katter kan se alt det i mørket? Læreren leser videre, til og med, og hvis Best tror at alt er helt stille fordi hun sover, så tar hun òg feil. Jeg kan høre alt som gir lyd fra seg, og det er ikke lite. Kan vi klare å være så stille som en katt som går på jakt? Alle legger seg forover på pulten og liksom sover. Og lytte! Hva lyder hører du i rommet? Utenfor rommet? En oppsummering i etterkant. Videre lesning om far som smugspiser nattmat, og Buster sin mening om det. Som forlengelse av tema nattmat og hva Buster ønsket seg, får elevene i neste lesestopp en skriftlig oppgave. De skal skrive en matliste for Buster. Hva tror du Buster liker å spise? Eleven kan jobbe sammen med læringspartneren sin eller alene. Videre lesning til og med at far har glemt å lukke bakdøra. Nå vet vi ganske mye om Buster og familien hans, og læreren viser til den store tegningen på veggen av Buster. Skriv det du nå vet om Buster på gul lapp, og vi setter alle gule lappene på tegningen. Som en del av folk.